Velkommen om bord på en underbar musikalisk resa med suveräna Rita Fotlandbø och Kåre Bø och den mycket fina låten Seaman, eller sjöman på svenska, som Rita framför så otroligt bra. Men jag tror bestämt att Rita hade någonting att säga innan vi drar igång denna väldigt, väldigt fina musikaliska resa. Varsågod, Rita. Vet dere hva dette her er? Et nervøst trekspill. Skal vi på trekspillet? Avviksrapport. Det som du har gjort her på Jørpus hele spinte forbaska dagen i dag. Ikke se på meg! Den følelsen når du tror hele veien du er spilt, du spiller i E-dur inn i hodet. Og så går det i A-dur, så skal du modulere fra A til B, egentlig, men jeg modulerer inn i hodet mitt fra E til F. I hytt og pine. Ja, men da skal ikke du ta hensyn, men du skal bare synge sånn som du gjør det vanlig. Bare leg egen luft. Ja, det funker gjerne. Det funker enormt. Mm. Og da, folkens, nei, folkens, det har jeg sagt, det skal jeg aldri si. Kjære publik, kikkere, tittere, bladi, bladi, blad. Her får dere tysk. Vær så god. Ha! Det er nydelig. Det er ikke tull. Jeg begynner på norsk. Sjømann, hvorfor drøm? Sånn en type stream de ønsker på forhånd. Så tror jeg, var det litt kjekt når jeg sa hvem som ønsker deg hvem. Det er litt koselig da, og kan den og den og den sette seg pent til rette, for nå kommer sangen din. Det var jo ganske kjekt. Og så sånn, sitt roligt mens vi spiller. Nei, jeg kan jo egentlig si det, men jeg kan jo ikke det, jeg vet jo ikke hva jeg gjør. Ja, da var den fina, underbara musikaliska resan över för denna gången med dessa två suveräner från Jörpeland. Rita Fotlandbø
och Kårebø. Men som sagt, denna skönsjungande dragspels suverän Rita Fotlandbø, henne trampar man minns han inte på tårna. Ja, det var allt jag hade för den här gången och jag återkommer snart igen. Ni får ha det fint allihopa och mycket vänliga hälsningar från Joakim Björkman.